Ja, så vi efter her vi en sending fra Ektos. Og det her vi det også om Jakob Purkos, som for 30 år siden får i til Oslands at virka. Den 22. juni i år var det 30 år lien siden den første trobaren og føreske brødrasamkomne for til andre land at boleggast og virka som trobar. Hesen var klaksesyngeren Jakob Purkos, som tabert var 21 år gammal. Og i hesen sambandet hever Læsland og kristelig sjånvarsendingsene eller sjånvarstøyene i Ektos giv vi løyve at endersenda samrøvene som var vi Jakob Purkos ta han vidja i førjun for 14 åren sujane, nemlig i september 2012. Men åren samrøvene så kommer skjermen, eller åren samrøvene kommer av skjermen, så ønsker jeg å bære fram en 60-åra helsan til Jekvan og kone hans Roso, og til tess at minna okkon ødel av hese trus årene som landsmaver okkara hever virka i landen fyrir vestan, her han åttan iva onkedøy man har kjent seg ensligan i tænasene. Den 22. juni i 1904 ta steg Jakob Purkos ombord av feremannskipet Dronning Alexandrine ved Kausmod i Øslande, vi en kattle i salene av virka mittlom uslendingar. Jakob Purkos var såstad pionerer og undangångemever, åttan at hoksa det sjálfur, ta han for til Øslands den 22. juni i 1904. Hetta var tog ikkje fyrsta fer Jekvans til Øslands, han nemlig vel funderaver nu i han for av sted, eller endalige av sted, til i begge årene fra han undan, hei han gjørst tver såkallige rannsøknarferer. I 1922 får han til Øslands av fyrsta sinne at stinga fingrene i hjørene. Han var fylgje vi egen i Eltur og Sakariasen sala. Og av heseferiene opplevde Jekvan en stora evangeliska fundarø i Reykjavik som kjente kanadiske evangelisteren Oswald Smith Heie. Av heseferiene opplevde Jekvan at sutja og høyre evangeliet vera kunngjørt for Øslendingon som i storun tale kom til hese nevnt og møter. Langt år etter, i 1933, så får Jekvan atter til Øslands. Men hesafer får han av vidja badnalevene ved avstød, og her fikk han et godt innlitt i badnaarbeidet til samkommende i Øsland. Hesa tver kanningaferer har vært vid til å stedfesta for Jekvane at Øsland landet her han skal virka ui, og ta sommare kom i 1904 var langt i avgjør tidsen og i hansara sinne. Jakob Purkos vaksen opp i samkomne i Bethesda i Klaksvik, her han var en pastor av ungdomsvekingsne i Bethesda, som tok seg opp først senast i 50 årene og neka inn i 60 årene. Og hendan vekingen hever åttan iva gjør sutt til at unge, maskinsmyren og bedingen i Klaksvik for at hugsa ut føresko landåttanar her tørver vær at kunngjera evangeliet. Og så igjen ta hever størst tal av unge mannen i samkommende i Førjun stige i hansara fotospår. Vi til Østlede at i det, 30 år siden, en herur av landsmannen Jekvans, ikke minst ur Bethesda, og virka som troboarar i Øren London. Fyrst i 60-årene kom jeg ble ut i havnene som rithøvenderen Peter Haber skriva i og gav ut. Ble jeg kallet løyvelæra, og det ble negg lise av følge og brøra samkomne. Og i blænen som kom ut i oktober i 1922 skriva Peter Haber, som sjálfur hei et størst hjarta for Øslande, en holeing om Øsland som for at endurgjeva her. Og Peter Haber skriva i såleis i 1922, og jeg siterer. «Fyrir doren okkara ligger Øsland. Her det så fager og verste herrans. Føringa færdle Øslands er sportast. Hvordan nekver færa fyrir herran? Kjenner ønsken seg kattlegan av gode, er færa vi hinnom sykna av tøyundun til jöklana og eldfjallana land? Hva gjør det da? Om det var ein timbermaver, ein skrivare, ein smyr, ein fiskemaver, ein råkskipare minni i Førjun, besta var ein vungarsmaver meir i Øslande. Citat liot.
Til ønsken ivi at hese velskriva av år Peter Habergs hava eisne vært brukt av andagods av stedfesta kallet til Íslands og sal og anda jekvans. Til langt samme år, 1922, som allerede nevnt, så fer hese 19 år gamle klaksesynkeren sin fyrsta tur til Íslands av sudja landet fyrir av fyrsta sinne vi egnon eion. Stevner til fremmand land. Av somre bant etter langsta dag, 22. juni 1924, så stora løtan komen til jekvane, ta han støyer ombord av ferramanneskipet til danska skipafellanon DFDS, Dronning Alexandrine, som syldi av Klaksvik hettar kvölde. Folkesamkomne Bethesda og ånder, det var kommet om av bridgena a sia unga trobarn og farvel, og innsjån alt godt og nudja veruleika hansara. Nu var unge klaksesyngren Jekvan Purkus avveges til eldgåsa landet fyrir vestan, og her han enn, hoasfæren tei 8 tid. Podladol sale og i Bethesda i Klaksvik hei ein ahua verdan tøyendastoppa og i avurnevnda blænon Luivolæra og i august og i 1924. Stort etter Jekvan værfæren til Íslands, og jeg skal enda djeva en part av hesson stoppa her. Podladol skriver såleis og i august og 1924 og jeg siterer. Søyan jeg skriver i seinast det særsterklig ein hending som hodtøkker med eina mest. Den 22. juni i år høyde vi bønamøte i Bethesda, og av hese møtene sødde vi farvel vi kæra unga brauer okkara Jekvan Purkus som skulle færdla Íslands sama kvölde som trobare. Bønene hetta kvölde snuðu seg mest han, virkje hansare og ta folk som han skulle færa til, og ta var hodtakande a leggja det merskes, hvordan samkomma vi einare sal og einan hoa stå saman og i hese male. Ta gjekk som en glede streime gjøgn alt møte at kære bror okkara var lujen av færa, ta han kjendi av seg at Herren kattleie og han. Så la skriva i Podladol i august 1924 og sitat liot. Fyrsta avbjøvingen til Jekvane kom til Íslands, det var å hjelpe til av drangjalevene vi avstjød, som ligger her norr i landen, ikke så lengt fra Akereyre, her Jekvan kom at boleikast første årene i Íslande. Her møtte han så vøkre gentene Rosa, som av Akereyre, og de giftes under 1925, og saman vi henne kom Jekvan til neste og nekvi årene at her var en tøyande leiklod av badnalevene vi avstjød, her bøtten atlastandet fra i Íslande koma av kvarjon åre. Rosa og Jekvan til finko 4 bøtten. Jakob som eldstur, og så koma Elsa og Anna, og yngstur David. Badnabøtten 2, en jenta som heter Hilma, og så kom en drongur, en abbasonur, som etter abbanon Jekvan Purkus. Jekvan kom at heva en berandi avbyrd i samkomne Akereyre og sattni i Reykjavik. Her handler dagene der hever tidsi lot ui a kunngjør evangeliet og læra eller undervisa ui årenon. Og Jekvan hever virksamur ui nekvun imenskun andalion tænastun hese trusjårene, millan anna ui íslenska kristla kringvarpenon lindene, her han og Rosa var virksom ui mong år. Eisne hever Jekvan ui mong år haft leiande leiklod ui missionsfellesskapen Gideon, som haft deilt ui Íslande ui mong år. Ui jøgnen Gideon fellesskapen hever Jekvan saman vi øron, vidja skolar, sjukrahus og hoteller alt Ísland, her der hava lagt bøyblir inn, og kvarjon åre givet skoleungdomme hver søyna bøyblir. Jekvan og Rosa, de gjørdes av sånn bindelig og i mange år mellom evangeliseringstøymer eller bølgar ur førjon, som yngste at evangelisera i Íslande. Og her gjør det Jekvan et størst og vifevnande fyrreisika arbeid og i mange år, og var såleis eisne vi til, sama vi føreskon tøymer eller bølgon, a få evangeliet ut og i kvann boi og kvarja bygd i Íslande. Og det ikke fire føringar som Rosa hever hust og mætjer til hese trusjårene. Det skal hon eisne hava stora tøkk fyrir.
Jekvann hever mekna at integrera og sameina seg vi uslandska fölkje og uslandska male. Hetta stavnalde sette han seg tullja da han kom til Íslands, tøy som så mengan har vi hørt han sagt, at besti hottur at noa uslendingar, det jøgn tarra ekna tungumal. Tøy var det at Jekvann kjøtt var fagnaver middel uslendingar som ein av tarra ekna. Jeg ringte til Jekvann i det, han var vel fyrig å prata, og vi tås av å lunche saman. Han var med helsa öllum tykkon heima, og så ber han vi merke helst ut hese trusjårene som færen og ta sier han vi sønnen eikjenda lydelatni og esiterim. Hese trusjårene hava boi på negv godt og spennande, men det hava eisne vere tøyer som hava vere tungar. Vi heson 60 åra minningaråren vilja vide samkomnene i Førjun, takka Jekvann i Råso, fyrir tæra trygg og tænast og i Grønlandandi okkara Íslandi hese trusjårene, som færen og vil innskjøtt heimon nøkker gå åra træt, nå solen færen vester Arne sete meg, eller Arne ente, så ligger mer av sinne, og det ligger mer nekva sinne, a reisa hendanspurningen til tikkun, som sida vi sjónvarpskjermen hesa løtna. Det nekar som kjenner kattle av færa til Íslands vi evangelien? Så så fær skunda der og drala ikkje. Her tørvar av mannen og kvinnen som vilja nøyda atla sunna tøy og i Herrans verskje. Og Jesus sier sjálfur, marskene stórar, men arbeidarnir feir. Vi nå sidan til ena løto, til nu kjemme samrøvan vi Jekvann, som var i Iktus fyrir 14 åren sujane, og i september 2020. Gjør så vel, og takk fyrir.